God morgen. Klokka er blitt 9:30. Jeg har vært våken i en time. Jeg sto opp 8:30. Jeg sto opp før klokka ringte. Hva skjer med meg egentlig? I dag så skal jeg pakke resten. Og så... dette er altfor tidlig til å planlegge dritt, ass. Men jeg skal i hvert fall vaske alle sengetrekk, dynetrekk og alt sånn dritt som jeg fant på loftet i går. Updated på mandelen min, den er fortsatt like stor. Og fy faen, i går etter det når jeg skulle sove, og jeg var så sliten og jeg var så trøtt, så med en gang jeg gikk ned på rommet så skulle jeg sove, og så fikk jeg plutselig så jævlig vondt i magen. Så det var sånn, jeg la meg på den ene siden, så bare åh. For jeg hadde ikke noe smerte i det hele tatt, så kjentes det som kroppen bare slapp av helt. Så lå jeg i den vinkelen i kanskje 3 minutter, og så begynte det å verke. Og sånn måtte jeg liksom fortsette. Så jeg finner nye vinkler hele tiden. Men jeg sovna til slutt da, heldigvis. I dag skal jeg pakke resten, ja. Og så skal jeg på Kid. For jeg skal kjøpe et nytt sengetrekk. Jeg må først pelle meg inn i dusjen. Og så må jeg spise litt frokost. Tenk at jeg flytter i morgen, folkens. Hør da. Oi, jeg gleder meg. Hvem her er det som bor i Drammen, egentlig? Jeg har skaffet meg en tourguide, eller jeg har 2. Så jeg har null problem med å fikse meg rundt i byen og lære meg byen og sånn. Jeg tenker at, herregud, jeg kunne jo lært meg Drammen selv. Men jeg er lat. Det er det første punktet. Det andre punktet er at jeg kommer ikke til å gidde det. Jeg kommer ikke til å gidde å finne ut av ting selv. For det tredje så kommer jeg til å rote meg vekk. Fordi sånn person er jeg. Jeg roter meg vekk uansett. Så, og GPS, det går faktisk an å bruke, når jeg tenker på. Men jeg gidder ikke drive stille inn på GPS og sånn. Jeg kan jo ikke navn på en dritt i hele byen, så... Jeg har bare ligget og hørt på musikk i en time jeg nå. Hvorfor gjør jeg det? Det er en dårlig uvane. Jeg må stå opp med en gang alarmen ringer. Jeg er forresten utrolig pen på håret i dag. Hvorfor er det sånn dyr overalt? Jeg klikker. Ja, så hva synes du om håret mitt? Er jeg pen, eller er jeg pen? Jeg vet ikke helt hva som skjer med håret mitt i løpet av natten. Jeg vet at jeg sover. Jeg sover veldig urolig, men dette her er jo på grensa til wow, she's crazy. Jeg må jo sove som en mark. Jeg tror enkelte misforstod meg angående den jævla kaprisonen i går. Fordi det bare, ja, men i Sverige så koster det bla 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 for så mange. Ja, i Sverige, ja. Jeg er jo klar over det. Jeg er jo klar over at det er billig med Caprisone i Sverige. Jeg er jo ikke dum. Jeg er jo ikke født i går. Jeg skjønner jo det. Jeg vet jo det. Jeg har jo handlet Caprisone i Sverige. Men det var ikke det jeg lurte på. Jeg vet at Caprisone er dyrere i Norge. Det var derfor jeg følte jeg slo. Hvorfor sitter jeg og beveger meg sånn? Nei, jeg tror jeg stikker i dusjen, altså. Håret mitt ser litt flawless ut, da. Gjør det ikke? Hvis jeg liksom... Og jeg har alltid hatt så lyst... Har dere liksom sett sånne musikkvideoer der damene bare drar ut hår og bare... han er så sexy. Just til å lære det. Jeg har så mye flokrøtt, så det går jo ikke. Så jeg må sitte sånn. Der, ja. Og så... Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it. Fikk jeg det til, eller? Jeg får frysninger av den jævla stankelpennen. Stikk! Faen, altså, for noe ekle jævla. Faen, det er hjemme lær meg. Hva skal jeg ha til frokost, da? Sjeikse. Det gikk bra. Jeg skal ha i hvert fall 2 kaprisoner. Skal jeg ta knekkebrød, kanskje? Se her da, folkens, som ingen la igjen til meg. Melon. Er det bare jeg som overdriver jævlig med pålegg og sånn? Det er sånn på ett knekkebrød så holder det ikke med 1 skive gulost. Du må jo ha 2, helst 5 liksom. Jeg er så glad i kaprisoner, det er så godt. Det er jo mange til disse filmene som du legger ut som kan lese spent fjernet. Gummitryne ble jeg kalt når jeg var mindre. Jeg lagde så mye grimaser. Åh, nå var det varmt. Det er varmt. Ja. Alt for varmt. Alt for varmt. Sånn folkens, da har jeg akkurat vært med bestemoren min og bestefaren min, og jeg har akkurat spist sånn her Danish-brød. Hva heter det på norsk? Wienerbrød heter det. Så nå tenkte jeg egentlig at jeg skulle ta meg en tur innom Europris. Jeg skal sjekke om de har, jeg vet ikke, jeg bare liker å shoppe, om det er noe spes liksom, som jeg kan ha med på skolen. Og så skal jeg gå på Kid etterpå, og så skal jeg få sitte på med Momo ned igjen til sentrum, så jeg slipper å gå. Hva skal jeg ha da? Åh, er det noe som er bra den her, eller? Oi, sånn. Sånn, da har jeg fått handlet meg mye dritt, og jeg trengte ikke noen Kid allikevel, siden jeg fikk handlet det jeg trengte på Europris. Så nå så er jeg egentlig på vei hjem. Orket ikke vente på Momo og det, for jeg fikk så vondt i magen. Åh, jeg må også på do. Jeg må så sykt på do. Så nå skal jeg bare kjappe meg hjem, og så snakkes vi etterpå når jeg kommer hjem. Hei dere, og herregud, jeg beklager så mye for at jeg er så dårlig til å vlogge, men jeg føler meg like shit. Jeg har ikke noe energi, og jeg har så vondt i magen, og ja. Men jeg bare tenkte jeg skulle vise dere hva jeg har kjøpt i dag. Jeg har kjøpt et par sneakers, de står oppe, så jeg får ikke vise dem nå, for jeg orker ikke gå opp for et par sko, så ja. Og så har jeg kjøpt min egen tallerken og egen kopp, som jeg tenkte jeg skulle ha på skolen, og tallerkenen ser sånn her ut. Så ja, og koppen ser sånn ut. Og med det sammen så er det sånn, åh, I feel like a princess! Så ja, og så har jeg kjøpt av kleshengere. Og det som er så kult med de kleshengerne her, jeg vet ikke om kamera catcher det, men jo, det er sånn pusestoff da. Nå så skal jeg, vi har akkurat spist middag, og jeg må bare sette på plass beina mine her. Oh my god, det er så trangt overalt. Nå har jeg akkurat spist middag, og det var dritdigg. Fy faen, den lysflekken der. Åh, fy faen, altså jeg klikker på sånne små ting. Nå har jeg akkurat spist middag, og det var så deilig. Oi. Ok, det var ekkelt. Så nå tenkte jeg at jeg skulle se litt serie bare, og redigere den vloggen her. I morgen flytter jeg, så folkens, shit, jeg er så stresset. Rommet ser fremdeles sånn ut, så jeg har en del å gjøre, for å si det sånn. Men det er bare overflødig, det er ikke noe i de skuffene der og sånn, så pakkingen kommer til å gå veldig fort. Dere vet den følelsen når dere kommer ut fra rommet deres og bare, hallo! Ah, alene hjemme, yes! Så det er litt digg da. Eller det er jo trist at jeg ikke får være så mye med, får gå rundt. Bare så mye med ingen tror da før jeg flytter, men det her er liksom den eneste frispacen jeg har før jeg drar, så det er jo veldig positivt. Nå, faen. Jeg trodde jeg hadde plassert en cola her i kjøleskapet, men det hadde jeg ikke, så da får jeg vente enda flere timer på å få en kald cola. Jeg vil ha et eller annet å spise, men åh, hva skal jeg ha? Jeg tar en yoghurt, jeg. Så, hva har dere gjort i dag da? Jeg har sittet og sett på Orange is the New Black, jeg. Kom det som en overraskelse, eller? He! Åh, det er så sykt spennende nå. At jeg bare, åh, jeg har ikke kommet til sesong 2 enda da, men jeg tror jeg begynner der snart. Bare sånn en ting som jeg bare har tenkt på litt i det siste. Jeg vet ikke hvordan det er med internett på skolen de første dagene, om jeg har internett på rommet i det hele tatt. Det har jeg faktisk ikke peiling på. Så jeg bare håper jeg får internett i morgen, sånn at jeg kan få lagt opp vloggen fra i morgen og søndag. Men da får jeg sikkert. Men hvis ikke jeg har internett, så kommer jeg til å si ifra på Snapchat, så hvis dere ikke følger meg på Snapchat, så følg den her. Der kommer jeg i hvert fall til å legge opp om jeg har nett eller ikke. Men nå tenkte jeg egentlig bare å se litt mer på TV, og så må jeg pakke ferdig. Oh my god! Klokka er 7:10. Så det her er siste kvelden på Gol på en stund. Hei folkens. Bare vent litt, jeg skal bare på do. Fly me to the moon, let me play among the stars. Sånn! Nå så tenkte jeg faktisk at jeg skulle... I stad så glemte jeg forresten å vise dere at jeg også kjøpte et sengetrekk. Nei. Det la jeg merke til at jeg sa i stad også. Sengetrekk. Det heter jo dynetrekk. Jeg vet ikke helt hvor jeg tar sengetrekk fra, men ja. Der er det ferdig, og da skal det... ok. Er det noen som vet hvordan jeg bruker en tørketrommel? Ingen og Olav har forresten ikke kommet hjem enda. Jeg vet ikke helt hvor de er ennå. Ja, jeg klager ikke jeg. Liker å være alene, jeg. Hvordan går det med dere da? Går det bra, eller? Hæ? Gjør det det? Jeg må jo stappe inn. Her kan dere se det i hvert fall da. Åh! Det nye sengetrekket. Helt vanlig sengetrekk liksom. Kan ikke det funke, eller? Jo da. Så putter vi det inn i tørketrommelen. Dette kan bli spennende. Ja vel. Sånn. Tror jeg fikk det til. En hver idiot burde få til det der. Så da burde jeg også få det til. Nå så tenkte jeg egentlig bare å pakke ned klær og sånn som jeg ikke skal ha med meg. Så folkens, da tenkte jeg at jeg skulle avslutte vloggen for i dag. I morgen så flytter jeg, folkens. Shit ass, ønsker meg lykke til. Er dere heldige, så burde dere kanskje hilse på Karianne hvis hun vil. Vi håper det. Hvis dere likte dagens video, så husk å trykke tommelen opp, og så snakkes vi igjen i morgen. Ha det!